invitasjon til Gunnar Skirbekk. Ikke bare i Bergen, men i mange land. Er hun oversett over 20 språk, stemmer ikke det? Eller? 18. 18. Blant annet kinesisk. Ja. Som plutselig oppnår for et publikum på 1,4 milliarder. Som sier ganske mye. Så jeg skal ikke bruke lang tid på å presentere Gunnar. Jeg tror de fleste kjenner, men jeg skal bare si at Gunnar var jo den som kom på ideen om dette seminaret. Under en middag på Rosendal, baroni. Stemmer. Så drodlet vi rett og slett om disse tingene og kom på å lage dette. Men det er altså Gunnar sin grunnidé. Derfor er jeg stor glede når vi overleter ordet til Gunnar Skirbekk. Vær så god. Takk skal du ha. Modernitet, grunnlov som vilkår for modernitetsprosesser på 1800-tallet, det er temaet mitt. Jørn nevnte Hopehavet med Kina, faktisk var det der det startet opp, for det er et samarbeid mellom universitetet i Bergen og East China Normal University i Shanghai. Det er 20 år i år, heter Marco Polo, og der drøfter vi kulturell modernisering i Europa og Øst-Asia. Og da kommer jo spørsmålet opp, hva det er å være kinesisk og moderne, og så fikk jeg spørsmålet tilbake, naturligvis, i magen, hva er det å være norsk og moderne? Og så tok jeg fatt med dette. Jeg sier det fordi at det er ikke vanlig for en filosof, jeg er filosof, vitenskapsfilosof i utgangspunktet, det er ikke så vanlig å drive med Norge-soga, for å si det sånn. Slik at det å kna ihop det du driver med som allmenn modernitetsteori, og det er jo vitenskapsteorien og filosofihistoria som jeg jo har jobbet en god med, er jo nettopp det. Så det er det jeg har forsøkt da, å bringe disse to ting ihop. Jeg har ingen pretensjon om å si nye ting i historien, men jeg har en pretensjon om å legge så å si modernitetsteori oppå det hele, og se hva vi ser når vi bruker slike begrep. Men aller først da, hva forstår vi med modernisering? Vi har moderniseringsdepartement, og mange mener at når det blir mer marknadsregulering og utsetting av ting på marknaden, så er det modernisering, og når det blir mer målstyring og instrumentell rasjonalitet, så er det modernisering. Jeg har et helt annet begrep, modernisering. Jeg stør meg da på en del standardteori, for de som vil ha navn, Weber og Habermas, det er ikke så viktig. Poenget er at det de tar utgangspunkt i er at det moderne samfunnet er karakterisert i det de kaller differensiering. Det betyr på to plan at vi får flere institusjoner og dermed roller som blir differensiert ut. Staten blir differensiert ut i forhold til markedene, bare for å ta en slik ting. Kulturen da som en tredje institusjon i sosiologisk forstand. Og så pågår moderniseringen som er stadig differensiering i ulike institusjoner frem til vår tid. Og samtidig så er det også ulike rasjonalitetsformer og handlingsformer, verdisfærer kaller Weber det, som blir differensiert samtidig. Hva betyr det? Dersom differensiering av modernitetens vesen, så er problemet hvordan du får det til å henge ihop. Humpty Dumpty problemet. Hvordan får du forholdet mellom institusjonene, forholdet mellom de ulike fag, forholdet mellom de ulike verdiene. Og problemet blir da at du kan ha ubalanse. Hva som er den riktige balansen, for eksempel mellom stat, marked og kultur, kan vi jo lure på. Men vi ser jo at når staten tar over som i Sovjet, så var det patologisk. Og når markedene tok over etterpå uten lov og sedelighet, som det hette tidlig på 1800-tallet, så var det mafiost. Da var det også patologisk. Eller når kulturen skal styre alt under et prestestyre, så er det heller ikke så bra. Så ubalanse mellom institusjonene kan man kalle det for patologi. Og nå ser jeg at mitt grep er helt ulikt og til dels kritisk overfor det som er vanlig retorikk, også på politisk hold, slik at mitt begrep, modernisering, er også et helt annet. Ja, da er det også institusjoner som blir differensiert ut. Som vitenskapsteoretiker så er det naturlig for meg å ta utgangspunkt i de ulike vitenskapene også. Om vi ser på det som starter opp til det moderne Europa, så er det jo naturlig å ta utgangspunkt i renessansen. Da får vi jo den moderne naturvitenskapen, Galileo til Newton. En naturvitenskap som er årsaksforklarende, og det betyr at du kan forklare det som har skjedd, du kan forutse det som vil kunne skje, og du kan bruke det som en teknisk maksime. Du har lover for dersom vattnet utvider seg ved frysing, så kan du forutse at har du vattnet i en radiator og bilen står ute, så vil radiatoren sprekke. Og dersom den sprakk fordi du hadde hatt vattnet i radiatoren til naboen og bilen står ute, så er det forklaringen på det som skjedde. Og vil du gjøre det igjen, så vet du hvor. Altså, det er forklaring, det er forutseing, og det er maksime.
Veldig potent. Så Francis Bacon på 1500-1600-tallet, han hadde på den ene siden det han sa novum organum, det vil si den nye reiskapen. Og så hadde han Nova Atlantis, det nye samfunnet som du skulle bygge. Så det visjonen om hvordan naturvitenskapen gjennom teknologi kan bygge det nye samfunnet. Greit! Men hva det ellers som skjer på dette fjellet i denne tida her? Ja, ting som vi har hatt før, men som blir revitalisert. Og da det jo jussen på den ene siden. Teologien på den andre. Fy for det. Ta teologien først. Jo, pavekirka sprekk, og du får de ulike sektene, og Luther og Calvin, der skal jeg forklare at jeg har den rette teologien, og da blir det viktig å tolke de heilage skriftene. Altså det hermeneutiske rasjonalitet, som forskjellig fra den årsaksforklaringen, blir veldig viktig. Det gjelder de heilage skriftene i teologi, men det gjelder også de verdslige skriftene, og nå får du de nye nasjonalstatene, og rettssystemet blir bygd ut, så det å tolke skrift. Så det å tolke både lov og altså verdslige lov og religiøse skrifter blir en del som blir revitalisert. Vi hadde det før, men det blir nå på en ny måte. Og så en ting til. Hva det som felles på et universitet? Om du ser hva folk driver med, så det veldig forskjellig. Somme sitter og mumler borte på et bibliotek og ser i bokhyller. Andre ute på feltet. Somme sitter på et laboratorium med reagensglas, etc. Veldig forskjellig. Men til slutt så disputerer alle. Og da det spørsmålet om man har gode grunner. Og da må du argumentere. Det en ting universitetet har felles, så den argumenterende fornuft. Der du erkjenner at du fallibel, der du villig til å lytte til motargument. Lytte til motargument, ikke retorisk slå den andre, men du må lytte til motargument, og du må respektere den andre. Det å respektere den andre og lytte til motargument, det de dygder som vi alle lærer. Det viktig, og nå ser vi, nå har vi fått differensiert mange slags former for vitenskap. Vi skal vise etterpå hvorfor det viktig når det skal prøve å forstå også norsk modernisering på 1800-tallet. Det altså ikke bare en form for rasjonalitet, men mange. Og disse blir naturligvis forankret i personer. Dette ikke sånn som svever opp i lufta. Det forankret i personer som sitter i institusjoner og roller. Slik at det forankret på denne måten og inngår da også i historiske danningsprosesser naturligvis. Det det første vi har sagt, når vi sier litt om demokrati før jeg går et steg lengre. Hva demokrati? Jo, det kan jo være et maskineri der en har flertalsvalg, ikke sant? Og da det et problem med mindretall. Vi ser det i Tyrkia i dag, hva gjør en med det? Men demokrati, og det naturligvis kamp om interesser, det mange ting og ulike demokratiske ordninger. Jeg skal ikke gå inn på det, det jus og statsvitenskap, og det velkjent. Men vi vil ta opp et normativt punkt, jeg jo filosof, et normativt punkt. Hvordan grunngir du? Hvordan grunngir vi? Det kan sikkert være mange måter, men en standard måte å grunngi demokrati jo nettopp folkesuvereniteten. At makten går ut fra deg det gjelder. Og da det tre punkt. Det ene at de som gir lovene, de som lovene gjelder for. I rom og tid. De som gir lovene eller fatter vedtak, også de som lovene. Så når de har fått til det, greit. Skal komme tilbake til mindretalsproblemet, naturligvis. Det andre at jeg vet hva det her gjør. Så det tre ting. I rom og i tid. To første ting. De som gir lovene gir lov for, og at de forstår det. Da det interessant om man ser på en del av de krav som en har i det folkelige røsjen utenpå 1800-tallet, så det to ting som går igjen i tillegg til mer materielle ting, pris på mat hos Trane, Markus Trane for eksempel. Tilløp til tenking på trygd, bankvesen, etc. Så det to ting som går igjen. Skolebøker for alle og kamp mot rokenskap. Hva det å gjøre? Jo, det har med myndig menneske. Det har med at skal en være med og fungere? Skal en bli hørt? Skal en komme igjen? Så må en for det første være edru, og så må en vite hva en snakker om. Og det går jo helt frem til Einar Gerhardsen. Jeg mener altså, det en del av, så å si, å skape seriøse statsborger. Og så vil jeg si det. John Stuart Mill har et fabelaktig on liberty, et sitat der om det å være fallibel, det å være feilbarlig i et moderne samfunn. Han sier, den eneste måten vi feilbarlige mennesker kan være rimelig sikre på at vi har rett, det at vi hører på motargument. Altså dersom du sier, jeg helt sikker på at dette sant, men jeg vil for all del ikke høre motargumentet. Det et rart standpunkt. Det går ikke så godt. Så det et eller annet, når vi først i den treiden der, så ser vi at en må ta motargument. Skal en være fornuftig, må en ta motargument. For sin egen del må en ta motargument alvorlig.
lytte til andre, ta andre alvorlig. Og da, mine venner, så ser vi da det en link mellom slik jeg definerte i vi forstand rasjonalitet, nemlig den diskursive rasjonalitet, argument, ta andre, og det som et fundament, skal vi si, det rasjonelle fundament, veldig mye som ikke rasjonelt i livet og også i demokratien, naturligvis, men som legitimitet på det punktet. Og det, og jeg vil avrunde med det, det har jo også betydning for mindretallet, for dersom det slik at en må votere, og det blir et mindretall, men da har en i alle fall diskutert det, og alle argumenter har kommet til uttrykk, og en har vurdert også det argument som en voterer imot. Det i alle fall en litt annen måte enn det som skjer i Istanbul og Ankara i dag, at en da respekterer i alle fall det standpunkt som har kommet fram. Dette sier litt grann om det å være et statsborger. Det ulike begreper, naturligvis. Det er et uttrykk for at en ikke bare undersått, ikke bare kunde, ikke bare klient, men at en har ansvar for de ting en, som oppe i samfunnet. Så legg også merke til det, bare for å avrunde. I alle fungerende demokrati det skoleplikt. Obligatorisk skole. Frigjæring, men sanning av frigjær, for å si det på den måten. Ja, så det første poenget mitt at om en definerer modernitet på denne måten, og har et så vidt vidt syn på modernitet og demokrati, så ser en at det også et indre forhold mellom deg. Da har jeg det begrep som jeg har tenkt å ta utgangspunkt i, altså da har vi modernitet, og vi har demokrati, og så det å kna det på Norgesåga. Ja, og det det vi driver med på Senter for vitenskapsteori, det det vi kaller dobbeltkompetanse. Den som skal snakke om fysikk bør kjenne fysikken, og så bør han kunne litt filosofi, og så bør han kna det ihop. Og det siste også viktig, jeg satt en gang i en kommisjon i Sverige, skal ikke nevne mer enn som så, og det var en som både var lege og filosof, han var veldig god som lege, han var veldig god som filosof, men det var som Dr. Jekyll and Mr. Hyde, det var ingenting imellom det. Så når du skal få det tverrfaglige til å fungere, så må du kunne det ene og det andre, og så må du få en ting i tillegg. Det ikke lett, men det spennende, det for de tunge drenge, det ikke sånn du begynner med sånn på et lågt nivå, det kanskje det universitetet burde drive med. Men for å få ting til å henge ihop, nettopp når moderniteten differensiering, hvordan får du det da til å henge ihop igjen, både institusjonelt og, skal vi kalle det, intellektuelt, verdimessig, etc. Hva så med Norgesåga? Hva det en skal knade inn i? Altså, det jo, liksom, hva skal en gripe tak i? Ja, altså, mitt forslag KK i første omgang. Krig og krise. 1814, hva det å være norsk etterpå? 1945 var det norsk etterpå. Altså krig, krigen av alles far, sier Heraklitus, det nå går langt, men altså krig, polemos, det opplagt viktig, det sånne punkt. Og krise også, naturligvis. Og det kan være abrupte, krise kan være mer langvarig. Så det det første KK, krig og krise, tror jeg viktig, sånn for å dele inn perioder, etc. Det andre jeg vil si KK igjen, og det ikke KK, men det KK, det er klasse og kultur. Klasse og kultur. Og der det konstellasjoner som kan være mer varige, også med strid naturligvis, klassekamp, kulturkamp, men det slike ting vi vil se på. Og i tillegg da, differensiering av institusjonene, altså rettsvesenet, universitet, kyrke, det mange institusjoner som da differensierer seg, og som interagerer også på ulikt vis. Så spørsmålet altså, grunnloven som vilkår for norske moderniseringsprosesser utover på 1800-tallet. Og da min tese at grunnloven i denne sammenheng, det vesentlige for grunnloven, det at vi får Stortinget. Vi får en arena som fungerer som en magnet for politisering kan en kalle det, i alle fall det som et samspill mellom modernisering i den forstand jeg nå har nevnt det, og demokratisering. Så poenget mitt vil være at det nettopp åpner for de institusjonene, altså mitt poeng hele tiden at en som filosof også spør en så på ting som forankret, som historisk forankret, altså teoriene der oppe veldig bra, men det også veldig viktig å se forankret, samme i filosofihistoria for øvrig, hvordan det historisk, institusjonelt, aktørmessig forankret.
Og da synes jeg for min del at, at for å si det veldig litt tabloid naturligvis, det at, at enkelt her I den sammenhengen, det at vi får Stortinget. Vi hadde mange ting før og mange ting før og også etterpå. Men det en overgang. Altså, veldig interessant det som Jørn tar opp med, med bakgrunnen for det hele. Og det klart det skjedde ting før 1814, men nå skal jeg ta først og argumentere for at det et skilje. Og om vi nå, jeg skal komme tilbake til den gode Hans Nielsen Hauge, men altså han for jo ned til København, han fikk jo et problem med overklass av forskjellige grunner, presteskap og sånn, men dersom du før 1814, han startet jo, han fikk jo sin visjon I 1796, han var 25 år. Folk var jo veldig unge, vi tror at folk som levde før var veldig gamle, men det var I grunn veldig unge. Men altså, han var problemet for Hans Nielsen Hauge? Jo, han var jo en from person, og han hadde husandakt, han sammenkallet folk. Men så kom, så var det lov som heter konventikkelplakaten fra 1741, Og det naturligvis en måte å kontrollere folk på, det at du ikke har organisasjonsrett. Altså du går ut konventikkelplakaten, det verker så veldig fjernt og, og irrelevant, men det det rører seg om, det organisasjonsretten. Og det var den han stanget imot, og hva kunne han ha gjort før 1814? Jo, tatt seg ned til kongen I København, med lua I handa, be om å få audiens for å presentere en supplikk, Danske kongene var jo stort sett så imbecile, så det var tyskspråklige embedsmenn som Stroens og andre en måtte snakke med I håp om å få audiensen I plass. Kort sagt, og kanskje gikk det bra. Vil parentes også bare for, I tråd med det som Jørn her har sagt, altså strilekrigen og lengre søp I jæren etter ekstra skatten I 1762, så organiserte bøndene seg og argumenterte så godt at amtsmannen måtte velge tilbake til København at de hadde rett. Så det skjedde ting som på statsborgerbasis før 1814. Så den fikk gjennomslag, det var bare at en var jo underlagt andres lune litt, grann. En hadde ikke retten på sisi. Skal jeg da si, hva som skjer etter 1814, hva som rimelig da? Når, du ikke får, når det en lov som hindrer deg I å ha andakt. Ja, hvor det lover blir laget og endret I Stortinget, naturligvis. Da det fornuftig at du går inn I politikken og forandrer lov. Selv sagt, den unge Hans Nielsen Hauge hadde ikke det som intensjon. Det var ikke sånn oversnippen dette skjedde. Han setefødt inn I politikken, Hans Nielsen Hauge, på en måte. Det fordi at det eneste fornuftige var på sikt, han døde jo 24, så han opplevde ikke dette her, men haugianeren etter han. Det var det at når det en lov som hindrer dette her, og du har fått den norske grunnlov som har gjort at du har fått Stortinget, og Stortinget der lovene blir jaget og endret, hva fornuftig? Jo, organiser deg, kom inn I Stortinget, og du kan forandre lovet. Etter en del vetokluss I 1842 var den endret til 101 år. Som var erfaring at det går an å endre gjennom lovsystemet, som igjen en viktig erfaring. Så, Min tese da at det mange ting som skjer, men I alle fall en av de viktige ting som skjer nettopp at dette en magnet og et arena der denne type prosesser kan gå inn. Politiske prosesser, men jeg vil mene også, moderniseringsprosesser. Så vil jeg si et par ting til om tida før 1814. Altså en ting at her mener jeg at det en ruptur. Så har Jørn vist til at det en kontinuitet, han gikk jo langt tilbake til norrøn tid. Jeg vil nevne en ting som viser, altså det ene jo det at embedsstanden jo den samme. Det var bare amerikanerne I Irak som trodde de kunne bli kvitt embedsstanden og få staten til å fungere etterpå. Nei, da, embedsstanden var det samme, og stort sett det danske vart værende som var her I landet, vart værende her, og det norske som var I Danmark vart værende der. Så både embedsverket og embedsfolket var stort sett det samme før og etterpå, så kontinuiteten I så måte stor. I tillegg, tidlig på 1700-tallet, så fikk vi ikke bare styrking av skolevesenet, men vi fikk også konfirmasjon. Og da det en veldig oppegående person som også har litt historikk her I Bergen, Erik Pontoppidan. Pint under Erik Pontoppidan, de kjenner den, ikke sant? Han skrev katekisme. Som til Luthers, ja, sånn, han skrev en lære, 759 spørsmål. Det skulle konfirmantene lære, og de skulle få kjørkegåve med hele kyrkjelyen der, og presten overklassen skulle overhøre deg. Og dette, mine venner, alvor.
utan å bli konfirmert, dette før prevensjonen, kan du ikke bli gift. Så for folk som har lest i en fransk filosof som Foucault, som sier at overklasse disiplinerer gjennom seksualitet, om han kunne litt norsk historie, så vel dette det vakreste eksempelet du kan få. Ok, og denne boka, Sannhed til gudfryktighet, og en lang titel etterpå, den var den mest brukte læreboka i Norges land i 150 år. Så i alle disse generasjonene var nordmenn indoktrinert med dansk. Med fruene fransk og tysk med sin hund og dansk med sin tjener, han talte. Nå ja, det var altså, det den ene siden ved saken, men den andre siden ved saken var jo at gjennom konfirmasjonen så lærte jo folk å lese, jeg kunne jo lese en god del før, men det lærte å lese. Og det som skjer når folk tar til å lese er at du vet ikke hva de leser, og du vet ikke hva de tenker, og da får du Hans Nielsen Hauge. Og det frigjøring, altså der ser du det tvetydige i det. Disiplinering gjennom overklasse, men frigjøring, og vi får altså, rundt hjørnet så har vi Hans Nielsen Hauge og de andre folkeleggerørsene. Men Weber altså, frigjøring. Så det er tvetydig. Tvetydig. Men det er uansett om du sier det en ruptur eller en kontinuitet, om en ser i forhold til et land som Frankrike, som altså først hadde kampen mellom det gamle og det nye, og mellom altså opplysningssiden, så får du revolusjon og terroren og jakobismen. Og så får du restaurasjonen etterpå, ikke sant? Kom, restaurasjonen i Frankrike. Franske kvinner fikk røysterett etter 2. verdenskrig. Da fikk de lov til å ha egen bankkonto, mine søsterer. Under Vichy-regimet fikk de rett nok lov til å ha bankkonto, for da var vel mennene på tvangsarbeid i Tyskland, eller hva det nå var. Men da de ble frigitt, så ble den dratt tilbake. En må jo passe på damene, selv om det frigjøring også i Paris. Så det vil ha sagt det at de hadde en revolusjon, men de hadde også en enorm restaurasjon og reaksjon. Legg til det, jeg skal komme tilbake til folkelige rørsler, for de hadde jo også franskmennene, men det ble jo dunket ned i 1830, 1848, 1870, dunket ned hele veien. Skal jeg komme tilbake til norske rørsler. Så det vil si er at vi har vært heldige på mange vis, men det har vært en veldig mjuk overgang på et vis mellom tradisjon og fornying hos oss. Nina Witoszek, som av og til sier veldig gode ting og av og til litt rare ting, og kom vi fra Polen og trodde vi skulle finne liksom mye storm og trang og romantikk hos oss, og var det bare grå pragmatisme hele greia. Men hun sa en ting, altså det vi her har hos oss, det pastoral opplysning, sa hun. Pastoral opplysning. Hva mente hun med det? Jo, du hadde opplysningsprestene, potetprestene på den ene siden, som Erik von Toppen, og Perit von Toppen, han var en opplysningsperson. Han skrev om økonomi, han skrev om norsk språk og landskap. Han var en opplysning. Han skrev til og med en roman om en asiatisk prins som reiste til Europa for å finne skikkelige kristne, og det var litt vanskelig. Altså, han gjorde mye, han var en opplysningsperson, så vi må ikke se at han, liksom, han var en sånn mørkemann. Nei da. Så du hadde opplysning, altså ovanifrå, og du hadde, og det kommer, du var prester og bønder, så å si, det det som ligger i det pastorale her, det dobbelte. Sånn, ja. Og kontrasten da til det galliske og sånn. Ja, mine venner, og så må vi aldri glemme Karl Marx i disse tider med den globale kapitalismen, men nå skal vi snakke om 1814, og da det viktig, som jeg sa, klasse. Kultur naturligvis, men også klasse. Hvem var det? Og det første og det viktige er jo de som ikke var der, ikke sant? Og det er adelen stort sett. Det var jo litt igjen, avskaffet formelt i 21, nede på Rosendal, så hang det ved litt grann lengre. Og sånn, men altså, de var stort sett ute. Men det vi da har, det er en embedsstand som kommer opp fra København til Kristiania, som da er under 10.000 innbyggere, en liten plankeby. Bergen er jo langt større, først på 1830-tallet at Kristiania går forbi. Det hadde jo omtrent ingenting, bokhylle og ting. Det kan jo Jan Peter, han skriver om kongelige Frederiks historie. Men embedsstanden, der hadde ingen adel som pustet deg i ryggen. Og det var unge, mange som kom opp, utdannet i København, som var en liberal by, stor by, etter måten. Og så er det underlegget, de hadde bukta på begge hendene. De var politikere på den ene siden, administratorer på den andre. Det skulle en tro var inhabilitet, men det var det ikke.
kunne kanskje være det, men altså det hadde det satt det, det gikk mellom universitet og, og politiske stortingregjering, altså det sånn fram og tilbake, Schweigaard for eksempel. Så det hadde både politikken og administrasjonen enorm makt, så var det unge, og borgerskapet var jo naturligvis på mange vis sterkt, det var ikke så avhengig av landadel som i, som i Danmark, ja, da, om det planke, om det fisk, om det gruvedrift, så, har en, så det i et kapitalistisk forstand, altså mer, mer fristilt borgerskap. Men det, altså det lå jo etter, etter blokaden, så lå det jo ned, altså konkursene av plankeadelen i Oslo var jo veldig store, det var få som, som kom gjennom det krakket, det var jo, sjuårskrigen var jo alldeles forferdelig naturligvis når det gjelder livskår, både for høg og låg. Men det altså da embedsstand, og det universitetsutdannet folk. Altså, det klart det overklassen som reproduserer seg selv i en viss forstand, i alle fall i starten det flaser seg ut. Men dersom du skal bli teolog den gang, så måtte du kunne gresk, latin og hebraisk, og det ikke medfødt. Slik at det et meritokrati, og det betyr at det går heller ikke til arv, så du kan ikke få dynasti. Minner litt grann om i Kina for øvrig, der sånn du fikk plass bare fordi du hadde hatt en eksamen og du var altså du unngår å få rivalisering i Vasal og, og fyrstedømme som kan ta over makten sett ut fra Kina. All right. Så ad, borgerskapet viktig, naturligvis også interagerer med med embedsstanden. Embedsstanden veldig liten, det nesten altså langt under 1%, altså det veldig få, men det har veldig stor makt. Teologer og jurister, all makt på himmel og på jord. Nesten For grunnloven var der, og det kjøkkenvegen. Og der kom jo folket puttlande opp, mer og mer ettersom tida går. Og folket på det tidspunkt, og Jørn har snakket om det, det var jo bøndene. Skal ikke si mer om det, men at det var lesende bønder, ofte altså sjølrådde og ikke livegne. Og da, altså, det veldig ofte slik at vi leser Noregsoga ut fra Noregs land. Men altså, om du ser det ut fra Kina, eller Ukraina, eller Frankrike, så ser du at naturligvis var det skillnad på rik og fattig og sånne ting. Men altså, det liksom, det jo en mild sak i forhold, altså. Det ikke sånn at sjeler blir piska og selt som i gamle Russland. Så jeg mener, det litt avhengig av, av perspektivet på det hele. Folk var ikke rike, rikdommen var ikke stor, men det var interessant. Og da ville Nå her, på dette punktet, så, synes, så skjer det et par, to ting med mine kinesiske venner. Når jeg snakker om embedsstanden, så sier de ja, liksom, at det et mandarinat også hos oss. Det synes jeg var veldig rimelig. Det var veldig fornuftig. Men alle disse bønnene, da blir de enda mer rundøvge enn de var før. At de kunne lese og deltok på en tredje part, satt der i, i Eidsvoll. Nei, du store tid. Og så ender da det hele opp med at du har en rettsstat, og du har et velferdssamfunn, og folk har tillit til og med til politikerne. How come? Ja, hva sier han da? Når du står framfor 1,4 milliarder og skal svare på, liksom... Ja, det var det jeg gjorde. Nei, det hadde snakket veldig lenge om for å være kinesisk og moderne, og vi hadde snakket om Habermas og Weber, og alt var på plass, og så får du det spørsmålet der. Og hva sier du da? Og du kan ikke stå taus og mumle. Du må jo si et eller annet. Ja, mitt forslag, og jeg bare legger det ut slik det min hypotese ja, hva det som typisk der du finner velferdsstaten, der du finner tillit, der du finner rettsstat? Ja, det jo i Nordvest-Europa, det jo mange som vil ha det og ikke får det til, og så en god del som ikke vil ha det, sånn som i USA. Men der det fungerer, og det før olja, og uavhengig av den, det jo oppe i dette hjørnet vårt. Og da får jeg spørsmålet, liksom, så det, du vet, vi veldig, veldig, det gat i Shanghai, ikke sant? Men altså, om vi sier Skandinavia, så blir det litt sånn mer substans på det. Så hva det som typisk for, for Skandinavia da, i så måte? Det var det som i grunn var et spørsmål, og da har jeg altså denne tesen her. Det et stridig samspill mellom protestantisk embedsstand og vellykka folkelige rørsler. Dette kan en diskutere, og, og historikeren må bare fileriste meg, men det var det jeg sa, selvfølgelig, da stå oppreist og stå ved det jeg sa. Men hva mener med det? Hvem det som har protestantisk embedsstand? Preussen hadde det. Men de hadde, ja, de hadde folkelige rørsel, men det var jugendbevegning, og, og velferdsstaten var ikke innført nedanifrån, men ovenifrån med Bismarck. Liksom, det passer ikke helt inn. Så dersom du sier både en protestantisk embedsstand og vellykka folkelige rørsler, ja, da du
etter mitt skjønn, I Skandinavia. Så for å se da hvordan det fungerer, hvordan fungerer det I moderniseringssammenhengen? Ok, så har vi tatt tilbake til å få dette her til å henge ihop. Få det til å henge ihop. Demokratiserende moderniseringsprosesser utover på 1800-tallet, fram til 84-70 år, altså parlamentarismen, det politiske partiet, fagorganisasjonene, kvinnene som organiserer seg veldig sterkt, 1905 og framover med mange av institusjonene for familieplanlegging, etc., Kaspersks lover og fram til 1940. Og så vil jeg legge til en tese, og nå tar jeg til å bli påståelig, og igjen må historikerne filleriste meg. Jeg har altså en tese at det som her, det samspillet, det stridige samspill mellom protestantisk embedsstand og folkelige rørsler. Ja, og så min tese at dette var ikke den gang, og dette var ikke motkulturer. Dette ting som preger det norske samfunnet, som ligger I botten, Ikke alt naturligvis, men som med å prege det norske samfunn den dag I dag, det en del av kjernedynamikken. Det derfor jeg bringer inn litt grann sånn over bordet her, den såkalte norske modellen, som politikerne reiser til Davos og snakker om norske modellen. Modell, ja, det en modell. Du kan se på det som en modell, velferdsstaten, statsvitenskapelig, økonomisk, juridisk. Men hvor kom den ifra? Og hvorfor det her den fungerer, og da tror du ikke kommer unna historia. Og da det spørsmålet hvordan du forstår historia. Og det det jeg prøver å si litt grann om. Og det grunnlova igjen, men det jo historikken forut. Det opplæringa, det konfirmasjon, det alt dette, og så får du altså den dialektikken utover på 1800-tallet. Det det jeg prøver å si litt om. Ja, ja. Bare et par ting da, for å knytte det litt ihop når det gjelder embedsstand. Altså, Weber sier at det moderne samfunn et embedsstyrt samfunn. Og igjen Norge såg litt sånn interessant, sånn I internasjonal, skal vi kalle det modernitetsteori, for det vel ingen stat som I den grad en embedsstat. Fordi at denne embedsstaten så sterk, og fordi den ikke en app. Så skal jeg snakke om beamtenstat per excellence, så skal jeg se på Norge såg. Men liksom de som skriver på fransk og tysk og andre sånn, det kan for lite om våre ting, og vi som skriver om norsk historie, skriver gjerne på norsk. Men der synes jeg liksom det en ting som kanskje en kunne bringe inn I den internasjonale debatten litt grann. Så beamtenstat, det det. Og de bygger landet, altså de kommer jo opp ganske unge, arbeidskåte opp. Det beriker seg ikke, for det ikke så veldig rike, så jeg kunne si med Camilla Collett, og mannen døde for tidlig. Greide jo ikke å ta vare på alle ungene, måtte sette bort til slektinger, etc. Det blåser en kold vind I Norge I dag, ikke sant? Det står statuen utenfor slottet, en egen Kristiania. Og enkepensjonen var jo veldig låg. Slik at, det ble sagt, embedsstanden var jo ikke rik, men den var mektig. Og den var arbeidsvillig, og mange var opplyste. Selvsagt hadde de klasseinteresser. Selvsagt hadde de det. Og de mishandlet jo, kan du si, både Hans Nilsen Hauge og Markus Tranne. Begge ble puttet I karsotten, og ja, ikke alt så kjekt. Men jeg vil si at om vi nå går tilbake og ser på modernisering ut fra ulike rasjonalitetsformer, så kan du se at en mektig person som Anton Martin Schweigaard, de ser han utenfor det kongelige Fredriks inne I Kristiania, og han... Ja, for han ikke vil ha, han vil ikke ha tysk filosofi og latin. Den tyske filosofi har gjort meget ondt. Den har ført mange gode ånder vill. Det på tide at gjøre det av med han. Det skrev han før vi var 30 år. Da hadde han gjort seg ferdig med den. Og så vil han ikke ha latin, for hvordan ville han? Vil ha statistikk. Og så vil han bygge landet med... Altså, vi hadde ikke Newton og Darwin og sånne ting. Det var ikke vi sånn... Men vi brukte... Altså, embedsstand og det mener at du må se på rasjonalitetens inkarnasjon. Hvem det som bruker det? Jo, vi bruker ekspertisen. Jernbane til Eidsvoll før svenskene, gatelys, infrastruktur, bygge infrastruktur. Så bruken den instrumentelle... Altså, den juristernes... politiske bruk av instrumentell rasjonalitet ovanifra,
samtidig som, som det liberaliserer marknadsøkonomien, men også infrastrukturen gjennom en sterk stat. Det påfallende. Så her ser jeg en form for rasjonalitet, nemlig juristene I seg selv en del av et vitenskapelig, det jo også et fag, men det gamle universitetet hadde tre viktige fag. Teologi, just medisin. Helse, frelse, rettferd, ikke sant? Og så var det andre ting var litt som meg på å si. Det var trivium og kvadrium, det var andre fag og sånn. Så dette var sentrale fag. Jussen var et sentralt fag, liksom teologien var det. Og Schweigaard var jurist og gjennomførte dette. Så det min første tese. Her ser en altså et eklatant eksempel på, altså norsk statistikk så tidlig ute, Statistisk sentralbyrå, veldig tidlig ute, veldig viktig om man skal styre et land og vite hva som skjer rundt omkring. Det begynte jo for så vidt alt under dobbeltmonarkiet, altså det sendte den også ut sånn, men nå blir det systematisk. Så en ser her det en vilje til, altså ikke bare sånn marknadsgreier som alle snakker om I dag, men det også hva slags type rasjonalitet du gjennomfører med tanke på infrastruktur. Så jeg tror det et eklatant eksempel på det der. Men så snakker det naturligvis sammen, alle har alle former for rasjonalitet og diskuterer, etc. Men så vil jeg si da, den andre sånn idé sånn idealtypiske person som står imot dette instrumentelle det jo Monrad den konservative Monrad som satt omtrent I tre generasjoner og bestemte hva folk skulle ha I oversnippen når det gjelder tenking I sånn hegelianisme vel og bra kanskje litt oppskrytt I norsk sammenheng men det må vi få lov til litt sånn, sånn. Men, men det nå det mitt poeng at du har den instrumentelle rasjonalitet du har den tolkende åndsvitskap hos Monrad og så den tredje Det liksom hjul på, som jeg har litt mor av å bringe fram. Og det en sakfører, hvorfor jeg tenker det da på? Vinje, naturligvis. Tvisyne, journalisten. Den som så ting fra ulike sider, som nettopp en del av den diskursive rasjonalitet. Det at du kan se ting fra ulike sider. Det en del av grunnlaget for respekt for minoriteten at du kan se det fra ulike sider. Så tvisynet, mine venner, det henger veldig djupt inne I grunnstrukturen, I moderniteten, slik jeg ser det, og I et velfungerende demokrati. Så der har vi liksom en trojka, da. Schweigaard, Monrad og Vinje, nå ser jeg gater. Så det naturligvis slik at vi hadde dikterne Holberg alle framover. Altså, både kunst og diktere var med på dette her, men vi lar det være så langt. Så det var, det ville si veldig kort, hva jeg mener med at de ulike rasjonalitetsformene setter seg gjennom hos embedsstanden. Og naturligvis, altså hele opplæringen av prestestanden var jo naturligvis også en del av, det førte jo så å si dagbok over inngang, over utgang, over giftemål, og det var jo også med å levere statistisk materiale, ikke sant? Det var jo en del, og I tillegg hadde de med undervisning og med konfirmasjon, var viktig integrert I denne, skal vi kalle det, modernisering av samfunnet, ingen tvil om det. I tillegg til at mange faktisk var opplysningspersoner. Sånn som på toppen. Men så kommer de folkelige røslene, og vi igjen Hans Nilsen Hauge. Hans Nilsen Hauge. Han, som sagt, han var 25 år, han var ute på jordet, og så fikk han en visjon om den rette tolking av den heilage skrift. Og så vil han gjerne forkynne ordet og dele tru med andre som rimelig vil være, og så det altså han støtte på konventikkelplakaten, organisasjonsretten. Det får han til lov til. Og han går inn og ut av fengselet, og han dør jo alt I ung alder I 24. Det slipper han ut igjen under blokaden, for han var så god til å lage salt, og da hadde jeg bruk for han, så putter han tilbake igjen. Jeg mener altså, jeg skal ikke overdrive liberaliteten I embedsstanden på det tidspunkt. Men flere ting interessante ved Hans Nilsen Hauge I denne, det perspektiv vi har nå. For det første, for å ta tolking. Når han mente at prestene tok feil, så var det jo fordi han hadde lest den heilage skrift og mente at de tolket det feil. Der ser du at han, der, den tolkende vitskap kommer inn her først. Så det da lover som hindrer han å gjøre dette. Ja, men da begynner han å tolke det I loven og tenke på at han kunne kanskje endre det. Så at du får hermeneutikk I forhold både til det teologiske og det juridiske. Ikke fordi det tiltenkt, men det det som følger opp av det. Det første, ut fra at han mener å ha den rette tolking, da må du forklare dette, forklare det til dine, og eventuelt også overfor embedsstanden. Da du inne I denne type rasjonalitet. Og den gode Hans Nilsen Hauge var jo en iherdig person, det blir sagt at han strikket mens han gikk, men han skrev jo kolossalt.
Og dette altså under sjuårskrigen, da folk åt barkebrød omtrent. Og det blir sagt, det kan være høyt estimert, men at omtrent hver fjerde norske borger kjøpte et skrift av Hans Nielsen Hauge da det var hunger i landet. Da blir kineserne rundøyge igjen. Altså, dette jo et opplysningsprosjekt så enormt. Hva ville da, så å si, opplagstallet vært i Kina? Altså, men det, det tar til å rekne, vet du, og da blir det mye. Og det sier litt grann, altså, om et, det løftet her. Og så det det at det organiserte seg, men der det sånn taus kunnskap heter i dag. Det praktisk kunnskap, for kunnskap ikke bare sånn du får i bøker og sånn, men av og til får du gjennom praksis. Hvordan du organiserer et møte, tar ordet, les skrifter, etc. Der det en praktisk kunnskap som de hadde, og som naturligvis direkte overførbart politisk. Så kommer altså naturligvis i tillegg til Stortinget, så får du jo det lokale demokrati med formannskapslovene i 1837, og det jo også et sånn treningsarena. Jeg sikker på om folk som sitter her i salen, om de skraper litt på slektsregistret, så vil de finne haugianere som satt rundt i kommunestyret. Og, ja. Som naturligvis var opplæringsanstalter for det ellers nå måtte være. Så det det første jeg vil ha sagt. Men så det andre også, for med den instrumentelle rasjonalitet, og folk som har lest Alexander Kielland vet at det en underlig passasje nede i Stavanger, der det gamle, den gamle handelsoverklassen står og kikker ned, de ned på brulegningen der, og de ruller silletønner til salmesong, og de har bibelsitat i handelskorrespondansen. Alt jo litt tussete, men de havde penge. Men de havde penge. Det jo kanskje rart av en luthersk embeds... For Luther kanskje ikke sånn... Dette minner mer om kalvinisme, og det betyr at når vi snakker... Jeg sa... protestantisme og ikke lutheranisme, for Luther fleksibel som det meste av teologien her. Nei, altså, Hans Nielsen Hauge hadde den oppfatning at vi hadde en slags plikt for skaperverket ved å nedlegge arbeid. Som Calvin. Men ikke sånn kalvinistisk grunngitt teologisk, men konklusjonen den samme. Greit. Men så ville han jo ikke leve som de syndige der oppe som drakk vin og det som verre var, disse potetprestene og de andre. Nei, du skulle leve nøysomt, ikke sant? Nøysomt liv. Men hvordan går det når du jobber hardt og nøysom? Ja, men da får du jo penger på bok, og fast kan du gjøre med deg? Ja, du må putte det opp litt ny skipsbygging og ny saltlaging og litt ny papir. Og da får du kapital som akkumulerer. Da får du kapital som akkumulerer nedanifra. Og dette da det de da driver med, men han var jo borger av Bergen, Hans Nielsen Hauge, altså det da i praksis instrumentell rasjonalitet som også mal. Du ser de ulike rasjonalitetsformene, hvordan de spiller seg ut. Så det da min tese nå, med, for å starte med Hans Nielsen Hauge, altså at det grunnloven og Stortinget, og så formannskapsloven, altså det dette mønstre, rettsle og institusjonelt, som legger rammene, som gjør at du får denne modernisering, denne retning av også demokrati innenfor rettsstaten. Og igjen kontrasten enorm til en del andre europeiske land. Og det sånne ting som en burde ta med når en skal skrive Norge-soga. Ja, for det vil jeg også ha sagt. En behøver ikke reise til Kina. Det mange som tror at i moderne samfunn er historie uvesentlig. Det liksom ferdig med historia. Du skal ikke reise lenger enn sør for dansk-tyske grenser. Du i Tyskland. Da må du... Nei, historia. Nei, nå reiser du til Frankrike. Oi. Det ikke ferdig med revolusjonen enda. Altså, det et parti i Frankrike som heter Pêche, Chasse et Tradition. Jakt, fiske og tradisjon. Altså, jeg mener, du kan ha det mest progressive, og du kan ha en del som veldig så tilbakelente. Det underlegger bare at det ofte i harnisk i forhold, altså i fransk, altså generaliserer veldig, så er det ofte sånn strid. Striden har ikke lagt seg. Altså om du ser på tysk filosofi for eksempel, så skjer modernisering av religionen innenfor religionen. Ved Kant, Hegel og fremover. Mens det skjer nok også i Frankrike, men i Frankrike er det mye lettere for å fronte. Fransk filosofi fronter. Og det folkelige rørslene har vært dunket ned. Altså forsoning er langt verre.
Ok, tida går. Det gjør den her i Bergen. Jeg går så lenge at det et problem. Jeg skal avslutte rimelig raskt. Bare se et par ting. Altså, det mange organisasjoner ute på 1800-tallet. Men jeg har Hans-Nils Haugen den første som for spontanitet, som for så vidt. Den går ikke ut av statskirka slik som mange gjorde i Sverige. Det blir innenfor statskirka. Det går inn i systemet. Det med å endre det. Så får vi, må si raskt med dette her, for eksempel Markus Trane, midt på 1800-tallet, småkårsfolk, organiserer seg veldig raskt for avis, offentlig sfære, stille krav, rimelige krav vil vi si, men blir altså dunket ned, sett i fengsel, der til USA det over. Men den selvorganiseringsevna som etter hvert opparbeider seg, den står ved. Og så får vi da bondeopposisjonen sammen med byintelligensian fram mot 84. Og da får vi igjen en sånn frosmonanitet og inn i organisasjonen. Og vi får innføring av parlamentarismen, som kan se mye rart om, men det jo grunn folkesuvereniteten. Det som lå bak handlingene i 1814, det det faktisk gjorde, at det ikke var fyrstens eiendom som kunne bli hantert fra den ene til den andre, ta et land fra den ene til den andre, men det folkesuverenitet som jeg bygger på. Det jo kampen om det da som gjennomstår, men det interessante, og jeg skal straks avrunde, det interessante slik jeg ser det, og igjen jeg nå på tynn is, men altså det får bare piske meg fra historisk side, det står jeg for, så er det jo sånn at det mangt som da har skjedd gjennom disse prosessene her. Altså, folk har tillit til at det går an å endre ting med lov. Bare tenk på konventikkelplakaten som ble endret. Folk er stort sett lovorienterte. Kan også ha med tradisjon langt tilbake, som Jørn var inne på. Vi har fått opplysning. Nevnte det også. Jeg så på en sånn for fagforening inne på Finnskogen. Der hadde jeg også det der, altså at det måtte være liksom, lønnsforhold, men det var drukenskap og skolebøker. Altså, utdanning, som også er en del av venstrestatens opplegg til velferdsstaten. Selvorganisering, lovorientering, rettsstat, en relativ egalitær kultur, og ikke så alt for store materielle skillnader. Så dette er liksom det tankegodset da, som går inn i parlamentarismen og det året. Og da er det jo, naturligvis var det klassekamp, det var språkkamp, det var kulturkamp, det var rettsfilosofisk strid. Men en av de ting som da kineserne synes er rart, er hvor kommer tilliten ifra. Det er veldig vanskelig å si hvor er det tillit oppstår ifra. Det som er helt sikkert er at du ikke mellom to mennesker eller mellom to grupper, du kan ikke vete at nå skal vi ha tillit. Du kan heller ikke importere eller eksportere tillit. En av som vi synes å tro det, men det går ikke. Du kan heller ikke truge deg til tillit. Hvordan oppstår tillit? Det oppstår ved at de partene det gjelder gjensidig opplever hverandre som tillitsverdige. Det er en lang prosess. Det er en sårbar prosess. Men nå hadde de følt hverandre på tennene fra 1814 til 1894. Ikke det at de likte hverandre. Men embedsstanden visste da at land og rike ville bestå, og at de selv ikke ville komme i luka om det gikk fra taburettene. Og som vi ser, både i Europa og også på vestkysten av Afrika, hvor vanskelig det har vært for folk å gå fra taburettene når det er først og makt. Så det å ha den type tillit, at du kan trekke deg tilbake og tillit til at land og rike står, altså tillit også på det politiske planen er jo veldig viktig. Ja, nå må jeg snart slutte. Og da skal jeg komme til konklusjonen. Vi har vært svinheldige med det aller meste. Vi var ikke med i 30-årskrigen. Vi hadde mellomkrigsperiode fra 1814 til 1940, og hva vi gjorde etter den tid er mer miserabelt, men det skal jeg ikke si. Ikke under krigen, men det skal jeg ikke si. Jeg er ikke sånn panegyrisk når det gjelder Noregsoga i senere tid. Jeg synes ikke vi lever opp til de store utfordringene vi står framfor. La det bli sagt. Men 1800-tallet, jeg vil si følgende. Det første er, jeg synes det er rimelig å si at grunnloven, Stortinget, som arena, er viktige som utgangspunkt, som magnet for moderniserings- og demokratiseringsprosessene fremover på 1800-tallet. Og jeg mener også at det er rimelig å se på det, ikke bare som ting som var historie den gang, men at det er ting som på ulik vis, men sårbart, og som kan med den globaliserte kapitalismen i dag, naturligvis står under enorm press, men at den i alle fall inntil så lenge er med å prege oss. Og at oppi alt dette, og nå skal jeg avrunde, så er det det å være statsborger som har ansvar og som deltar i disse prosessene, det er det som inngår i denne læringsprosessen. Helt til slutt.
det nok å lære av dette her? Kan kineserne lære? Altså, det jo så digert, jeg tror ikke vi kan overføre og lære, men vi kan lære et par ting, vi kan lære et par ting. Det ene jeg tror hun kan lære at det ingen sånn quick fix. Den som tror du kan få til demokrati over natten, enten ved å invadere Irak eller Afghanistan, eller ved en revolusjon i Egypt, de veldig optimistiske. Altså det en lang prosess, du må bygge institusjoner, bygge tillit, ha opplysning, folkeopplysning. Altså det en lang prosess, og enda du ikke i mål. Jeg mener alltid det feilbarlig og aldri perfekt. Så det det første, at det en lang prosess. Og det innebærer kanskje også overfor våre kinesiske venner at den bør stagge seg litt grann i Nobelpriskomiteen og andre. Det ikke så lett å få det til med 1,4 milliarder. Altså, det mange jurister som var på plass, og det en konfusiansk tradisjon jeg vant til å snakke sammen. Jeg ikke vant til å styre med lover. Altså, litt ro, kanskje, før vi dømmer for raskt. Og til sist, de som tror at demokrati bare flertallsstyre, sånn som i Tyrkia, har et uheldig og farlig begrep. Og de som tror at utdanning ikke alltid like bra, så at folk ikke alltid vet nok om geografi og historie. Det var veldig greit å vite hvor Irak lå, og at det var en del spenning der før du begynte å gå inn og invadere og ta våpen fra hele herren, etc. Det hadde kanskje vært viktig. Altså, NATOs nye strategi forutsetter jo at du vet veldig mye om det landet du skal inn i. Før hadde du et forsvar da folk gikk til åtak på deg. Nå skal du finne ut når du skal gå ut, hvor og hvor lenge du skal være der, og hvordan du skal forholde deg, og hvordan du skal komme tilbake. Da må du kunne veldig mye. Og det ikke sikkert at vi kan så mye. Og det ikke sikkert at folk flest gjennom et demokrati kan så mye. Så der problem like rundt hjørnet. Vi har vært heldige så langt. Takk alle gode makter. Men der indre utfordringer ved differensiering og andre ting. Det ytre utfordringer ved grunn av økologi og det som ligger i forlenging av det, nemlig konflikt og strid, krigsliknende tilstander. Men en kan si det sånn, tror jeg, at om moderniteten har store problemer i dag, og det har den, så det bare en ting som verre, og det halvmodernisert eller schizofren modernisering, slik som vi hadde i mellomkrigstida, nemlig moderne teknologi og førmoderne holdninger, moderne våpen og antimoderne aksjoner. Og det blir verre og verre, de flere og flere vi blir, og de større våpna blir. Så det ingen vei tilbake. Moderniteten har sine utfordringer, men vi kom vel igjennom det. Vi bør ta pent vare på det. Vi bør være statsborgere som tar ansvar. Vi bør ha langsiktige institusjoner for å få det på plass. Og takk alle gode makter for at vi fikk grunnloven, at vi har hatt Stortinget, og takk for alle de som stod løpet ut. De hadde flaks, men de gjorde også sitt. Så jeg synes vi skal takke for det som var, og derfor det viktig, synes jeg nok, at vi kan ha et jubileum, og ikke bare en markering. Det hunder som markerer. Vi jubilerer. Gratulerer med jubileum. Ja, som alle skjønner, så har jeg bare alt for lenge i Bergen. Jeg har når jeg må slåss med Arild Haaland og overleve, så går det sånn som det har gått i dag. Altså, jeg lei for det. Altså, du må ta over noen. Vi har lite grann tid til spørsmål nå på slutten. Skal vi se, nå skal jeg levere ifrån med mikrofonen. Vær så god. Ja, tusen takk, Gunnar, for et utrolig interessant foredrag. Jeg har ikke så mye et spørsmål, men jeg har lyst til å legge til en ting som bekrefter veldig mye det du sier. Jeg har jobbet 10 år i Afrika og i Ghana. Mm. Og det som slår meg mest, hvor vanvittig heldig vi har vært. Ja. Og det som jeg vil si, jeg vil presisere litt mer med du, kanskje ikke minst vi som var vokst opp på landet. Fordi vi hadde, altså dette at den protestantiske religion tvang oss til at alle skulle lese. Og så hadde vi så dårlig råd at vi måtte plassere, på landet måtte vi plassere jentene og guttene i samme klasserom, rundt om på gården, omgangsskolen. Dette at vi fikk et alfabetisert, både menn og kvinner, før de nye teknologien kom, altså før industrisamfunnet. Og for det dette jeg ser i Ghana, som så helt utrolig, når jentene ikke lenger kan lese, og det snakker om, ja, altså du kan ikke, altså
to ting med läsningen. Det ene är att du ska vad som sker med det vi håller på med barnomsorgen och allt det där att det du inte vet. Men det andra är också förhållandet mellan generationerna. Ghana får då första generation på universitetet med föräldrar som är analfabeter och det är den otroliga generations motsättningen. Och då syns i Norge det så på topp. Ja. Hur vi har varit flaxen. Ja. Det så det bara vill jag understryka. Jo, andre kommentarer, spørsmål? Hvis ikke, så tror vi bare avslutter for noe situasjon. Det er klokka øyeblikk 12. Det er lunsj til alle nede i brasseriet.